Da skal jeg rette på et alternativ til oppgave 734, side 217. Spørsmålet er hvor mye energi som kreves for å smelte 1 kilo is med temperaturen 0 grader. Da handler det altså om en faseovergang. Vi skal bare smelte. Det er kun faseovergangen. Det er ikke noe endring i temperatur. Alt skjer ved 0 grader. Så SQ, varmen, altså energien som trengs, er den spesifikke smeltevarmen for is gange massen. Så da må jeg hente i formelsamlinga verdier på det her. Spesifikk smeltevarme for is er 3,34 10 femte joule per kilo. Altså 3,34 10 i femte, og gange det med 1 kilo. Så det blir altså 3,34 10 i femte joule. Og så har vi spørsmål B. Hvor mye is kan vi smelte med 2,5 liter vann som holder en temperatur på 70 grader? Så her er det egentlig et spørsmål om hvor mye energi kan vi dra ut av det vannet? Hvis vi tenker, altså hvor mye varme kan vi overføre fra det vannet til is som vi prøver å smelte? Da kan vi egentlig tenke det vi gjør, det er altså at vi drar fra så mye varme fra vannet at det havner på en temperatur på 0 grader. Så vi tar ifra vannet like mye varme som det trengs for å varme opp vann fra 0 til 70 grader. Så vi kan regne ut på den varmen, den energien som trengs der, altså C av vann, den spesifikke varmekapasiteten til vann gange massen, og gange temperaturforskjell på 70 grader, altså T2 minus T1. Så hvis vi skriver det, spesifikk varmekapasitet for vann er 4,18 10 i tredje, 4,18 10 i tredje gange det er 2,5 liter, så det er det samme som 2,5 kilo hvis det er ferskvann, og gange en temperaturforskjell på 70 grader. Så la meg ta det. 4,18 gange 2,5 gange 70, det blir 731,5. Og ganger 10 i tredje, altså 7,32 10 i femte joule. Så hvis vi skal finne ut hvor mye is egentlig vi kan bruke, hvis vi kalte det for Q1 og Q2, så Eller skal vi se Altså vi sier egentlig at de to At Q skal være lik da S is gange masse av is som vi skal smelte. Så det betyr at for å finne ut massen av is, så kan vi snu på den formelen og si at det blir Q. Q er egentlig den varmen som vi som sagt kan dra ut av vannet når vi senker den temperaturen, altså ved å senke temperaturen ned til 0 grader. Så den Q-en har vi nettopp regna ut, og så S av is. Så det blir altså 7,32 10 i femte delt på 3,34 10 i femte. Altså de 10 i femte går bort. Det blir 7,32 delt på 3,44. 7,32 delt på 3,34. Altså 2,2. 2,2, det er en masse, så det er i kilo. Så vi kan smelte 2,2 kilo is med 2,5 liter vann. 2,5 liter vann som holder 70 grader. Og hvis dere husker oppgaven vi har gjort gjennom når vi jobber med kapitlet, så kom vi frem til at å varme opp vann fra 0 til 60 grader, varme opp 1 liter vann fra 0 til 60 grader, det tilsvarte cirka Altså, det var samme størrelsesorden som det å smelte is
eller om det var fra 10 till 60 grader, men i alla fall en temperaturökning av vann på ett ställe mellan 50 och 100 grader, det är omtrent lika mycket som det energi som krävs för det som för att smälta lika stor mängd is. Så att vi är innanför här, vi har 2,5 liter vann som gör det möjligt att smälta 2,2 kilo is. Det är bara för att checka om svaret virker grejt eller om det är helt, om det kanske, om vi ser bara på större sorten att det är fel.